Det kan være vanskelig å tro på Gud, og det kan være ganske mange forskjellige grunner til at folk ikke tror på Gud. Men en av de kanskje vanskeligste tingene med det å tro at Gud finnes, er at innerst inne så vet vi alle at hvis Gud finnes, så er vi nødt til å forandre måten vi tenker på, forandre måten vi er på, forandre måten vi lever på. Når vi ser på for eksempel de hellige, sånn som hellige Frans av Assisi for eksempel, så ser vi det at i det øyeblikk de virkelig begynner å tro på Gud, så begynner de å forandre seg radikalt. De begynner å snakke annerledes. De begynner å leve annerledes. Men så er det litt rare med det at vi trenger egentlig ikke å være redd for at livene våre skal forandre seg. De forandrer seg uansett hele tiden. Men poenget er det at hvis vi begynner å tro, så kommer vi til å være glad for de forandringene som skjer.